Takk, president. Ifølge Miljødirektoratet så blir det sleppt ut årlig 23 000 tonn CO2-ekvivalenter per år fra torvproduksjon. Og mesteparten av denne torva, rundt 75%, blir brukt i plante- og hagejord som blir solgt til oss private. Det blir stilt høye krav til erstatningsprodukt for torv. Torv har nemlig helt fantastiske egenskaper som vekstmedium. Det held på vattnet, samtidig som det gir jorda mer porøs, slik at plantene får tilstrekkelig luft. Med torv så er det også enklere å tilpasse både gjødslinger og kalkinger etter behovet til plantene. Torv er heller ikke forurenset med tungmetall, og dessuten så er det lett håndterlig for alt fra hobbydyrkere som jeg, som bare har et enkelt drivhus i hagen, til mer travle gartnere. Og det har vært en utfordring å finne gode alternativ til torv. Men etter flere års forskning så har dette endret seg, og det er nå flere gode erstatninger å velge mellom. Og salet av torvfri jord, det øker, og det øker mye. Det vitner om at det kanskje ikke er nødvendig å forby alt vi ikke mener er rett, men det kan også være at Høyre stemmer for et forbud i fremtiden. Det handler mer om marknaden klarer omstillingen, selv eller ikke. Regjeringen varsler at det kommer en stortingsmelding i løpet av året som skal følge opp den globale naturavtalen, og det er naturlig at dette spørsmålet blir drøftet i den meldingen som kommer, på like linje som svært mange andre saker som vi har oppe til behandling i dag, som kanskje også hører hjemme i den meldingen. Takk.